Jeg takker statsråden for svar. Jeg tror statsråden er kjent med at Stortinget har en stor entusiasme, et stort engasjement for denne saken, og derfor må han både møte til interpellasjoner, derfor må han møte forslag fra Stortinget, fra alle opposisjonspartiene, av og til i fellesskap og av og til alene. Derfor må han møte i spørretimen ofte. Og det er fordi, næringslivet i Norge rapporterer om at man er misfornøyd med utviklingen. Man står fast. Og da er det vår plikt, som er folkevalgte, å ta ad notam noen av de kritikken, og se på hva er det som gjør at Norge ikke klarer å få dette til. Og nå skal alle regjeringer selvfølgelig ta æren og skylden, som vi skal dele broderlig, som Giske er inne på. Men faktum er altså at denne regjeringen har hatt 5 år på seg på å nå et mål om reduksjon som har satt seg, som har strever med, og jeg tror, og Høyre tror, at grunnen til at vi ikke får det til, det er rett og slett fordi man ikke er nok interessert i det, nok fokus på det, fordi man har utgiftspolitikere i Stortinget, man har utgiftspolitikere i regjeringen, man har ikke den andre typen. Og når man da ikke har det, så er det faktisk kanskje et poeng for Giske, som jeg tror lytter, som jeg tror er interessert i å gjøre noe med det. Så er spørsmålet, har Giske den samme gjennomslagskraft som næringsminister når han endelig skal levere noe, som han faktisk hadde som kulturminister? Det er det mange i næringslivet som er spente på, og derfor må Giske også finne seg i at opposisjonen kaller han inn til Stortinget i forhold til rapportering om dette relativt ofte. For foreløpig så er det ikke levert noen ting, og på forenkling så er det levert absolutt ingenting. Det leveres ord, det leveres løfter, og noe av poenget med interpellasjonen, som jeg så timingen i forhold til representantforslag og sånne ting, baller på seg. Men samtidig så har både Giske og flere av statssekretærene opp gjennom året varslet at i forbindelse med innspurten nå, så skal det bli en ny revisjon av aksjeloven for småbedriftene, for regnskapsloven for småbedriftene, og ikke minst så venter altså et halvt næringsliv i spenning hva skjer i forhold til revisjonsloven. Og i og med at Giske hadde et så kort og tynt svar til interpellasjonen, fordi at han var her for noen dager siden også, så burde han derfor kunne presentere hva tid han fremmer det. Er det nå på fredag, eller neste fredag, eller bryter han løftet om at det skal komme før jul? Det burde denne interpellasjonen kunne fått en avklaring på.